Da går vi over til en innsendt historie fra Bjørn Nitteberg i Lenvik. Det skriver seg fra noen år tilbake. Det er en kineser som er i USA for første gang. Han er litt uvant med miljøet. Han går på restaurant, ber om meny, får menyen, les, men finner ingenting som han kjenner igjen. Det vil si, nederst på menyen der står det hotdog. Ah, hotdog I want. Så roper han på kellner, bestiller hotdog, og det går et kvarter eller 20 minutter, så kommer kellneren inn med et stort sølvfat, og en enslig pølse ligger og ruller opp på fatet. Hvorpå kinesen sier, sorry, this is the part of the dog I don't eat.